Hallo dere! Hjertelig velkommen tilbake til en ny video på kanalen. Klokken er sånn 5:30 om morgenen på julaften, og jeg har ikke fått sovet noe særlig natt. Jeg er inne i en ny sånn periode der jeg sliter med søvn. Jeg har sånne perioder i løpet av året der søvn ikke er helt på plass, og det har dere sikkert merket når dere har tittet på de andre YouTube-videoene mine gjennom året, dere som har fulgt meg så lenge i hvert fall. Og skal være helt ærlig, så er søvn grunnlaget til at jeg ikke har laget noen særlig videoer de siste 2-3 dagene. Jeg mangler vel 2 eller 3 videoer. Men jeg vurderer å gjøre det ferdig og bare smelle dem ut. Og laste dem opp selv om det er etter julaften, så håper det går greit for dere. Jeg vil i hvert fall bare ønske dere en god jul. Kan hende at dere ikke ser videoene mine før nyttår igjen, så godt nyttår også til dere som ikke gjør det. Jeg håper jul har vært bra for dere hittil. Jeg håper dere har opplevd mye bra, at dere har det fint, at alt er liksom topp. Jeg håper også at dagen i dag blir perfekt for dere, at dere får maten dere ønsker, og noen av dere ønsker dere sikkert en del gaver og får de tingene dere ønsker dere. Innenfor rimelighetens grenser da, selvfølgelig. Jeg skal vlogge dagen i dag, og håper jeg klarer det i hvert fall, og jeg skal lage en sånn What I Got For Christmas-video, som jeg gjorde i fjor, og har gjort hver eneste år siden 2016 egentlig. Mine planer i hvert fall, det er å være hos mamma med tvillingssøsteren min. Vi blir faktisk bare 3 i år, og det er første gang på lenge at vi bare har vært 3. Så, men jeg tror det går greit. Jeg gleder meg veldig mye til mat, og så er jeg veldig spent på om jeg får de tallerkenene jeg ønsker meg til jul eller ikke. Men jeg skal ærlig innrømme at jeg gleder meg veldig mye til januar også. Jeg føler at 2023 liksom har vært et år som har vært helt, ja, det har vært så berg- og dalbane at jeg kan ikke forklare det. Jeg har liksom, det har gått sånn her, år i år, altså. Så jeg er klar for januar, jeg er klar for å komme tilbake i rutine med både søvn, jobbe litt ekstra på ferie, trene og lage flere YouTube-videoer. Jeg er klar for å komme tilbake til 24-times-videoer, så godt det lar seg gjøre. Jeg håper at jeg finner noen ideer, sånn at dere kan få noen flere 24-times-videoer. Og jeg er bare så sykt klar for 2024 og se hva det året jeg har å by på. Jeg setter i hvert fall veldig stor pris på hva dere har bidratt med i år på kanalen. Kommentarer, likes, dislikes også, for det bidrar jo til spredning av videoene. Delinger. Dere som er medlemmer, ikke minst. Tusen hjertelig takk til dere som velger å støtte kanalen på den måten også. Dere som har donert under streamer, og dere som bare har vært der. Og dere som har hukket tak i meg og spurt om jeg har det bra. Tusen hjertelig takk. Meldinger på Instagram, Snapchat, ja, overalt. Jeg setter veldig stor pris på det. Og det skal dere vite. Den videoen her er egentlig bare kort for å ønske dere god jul. Og så kommer det selvfølgelig mest sannsynlig video kanskje i morgen. Det kommer an på hvor sent det blir i kveld. Hvis ikke så kommer det et par videoer fra julaften og julegaver da selvfølgelig. Ta vare på dere selv, og hvis dere ikke har det bra i jula, så håper jeg dere har noen å snakke med, eller velger å ta kontakt med noen. Det er viktig at alle har det fint nå. Og ikke bare jula generelt, men det er viktig at dere har det bra. Så god jul da. Så snakkes vi mest sannsynlig i morgen eller en annen video. Kos dere. Det skal jeg gjøre nå. Å, fy faen! Nå banket det noen på vinduet. Nei! Sam! Hørte du som mamma? Hørte du det? Hvordan du var inne om det? Håper det blir... Skål da! Skål da! Dere? Han spør hvor ung du er, du ser litt. Ja, jeg ser veldig ung ut, men jeg er 20 år. Ja, det er ung da. Ja, det er. Jeg ser ung ut, jeg er 20 år. DØKK! Går med øya lukka i sånn. Jeg har gått bekken, mann. Æsj, det spruta av trynet.